Hun er glid opp på kneskåla. Kontakt med korsryggen. Ned. Har det tid? Og. Ned. Og igjen. 20. Ned. Opp. Ned. Opp. Ned. Opp. Det er det samme. Jeg skal la alle gli over kneskålen, altså ned på leggen. Jeg skal ikke holde i leggen. Bare ned og touche midt på leggen. Er vi klare? Følger Henrik. Det er fortsatt 20. Det er fortsatt kontakt med korsryggen. Ok, kjør på, Henrik. Og hofta ligger helt i ro. Ned. Opp. Ned. Opp. Ned. Opp. Ned. Opp. Ned. Beina er helt i ro. Helt strake, så kan vi bøye litt grann. Her så holder beina der. Holde armene åpne til... Følg takta til Henrik. 10 11 12 Holder førstehånden i, og så hever opp overkroppen. Litt høyere. Her er 1 2 Jeg holder på max 1. Kom igjen! Nå er det rett på denne veien også. Ja. Ta seg. Ja. Nei, er vi klare? 1 2 3 4 Hold albuen ut! Hold albuen ut! 6 Vi løfter med buken! 7 Kom igjen! 8 10 11 12 Legger det ene beinet på her. Hofta skal holde seg helt i rom, folkens. Legger venstre arm bak nakken. Den på skrå ut til siden. Løfter opp og vrir overkroppen. Armhulen mot det kneet. Den skal ikke trekkes i, den skal være helt i rom. Dette skal være helt i rom. Prøv en gang til. Ja, enda mer rett opp. Sånn, ja. Man burde ikke ha skulder på denne bakken. Den andre er i bakken, ja. Den andre skulderen er i bakken. Prøv en gang til. Den skal opp fra bakken. Unnskyld. Der, ja. Ok. Det er armhulen vi drar mot. Det er ikke den albuen, men det er armhulen. Vi gjør en toller på hver side. Holder hofta helt i ro. Da må vi jobbe litt i diagonal. Kom igjen. Er jeg klare? 1 2 ja. Hold hofta i ro. Ikke la den velve over. Hold den helt i ro. 5 6 Løfter opp beina. Og så gjør vi spark. Vær sånn. Alt annet skal ligge helt i ro. Vi følger Henrik. Men så Er vi klare? Vi følger Henrik på 10 stykker. Rolig tempo, gir 1. Rolig tempo, gir 1. Ok? Kom igjen. Bevegelsen fra hofta. Ikke bare fra kneet, men bevegelsen fra hofta. Kom igjen. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, 30, 30 stykker på 10, 2. Kom igjen. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 33. Teller til 10 fem ganger. Ja, gjør det. Ok. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, ja. Den var maks. Ja, det maks. Det litt under maks. Hold over kroppen I ro! Kom igjen! 3 Ja, litt raskere, Henrik. Kom igjen! Jobba på, grabben! Kom igjen! Kom igjen! Hold over kroppen I ro! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Kjøp på! Kjøp på! Kom igjen! Bevegelse fra hofta! Fra hofta! Kom igjen! Hva det? Da legger vi så møter vi med armhulen der. Du vrir der, og så bytter du, og så vrir du der. Kom igjen. Du jobber der. Hva da? Vi begynner på gir 3. Jeg kan få ned en fart, ikke sant? Ja, ok. Ja. Gir 3, og vi gjør 50 stykker. Kom igjen. Ok, da tar jeg 10 fem ganger her. Ja. Det ok. Klare? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Klare? Lindrene? Ja. Vi klar? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bare ligge opp og roter. Ligge opp og roter. Ja. Si 15 da. Ja. 15. Da blir 16 da. Da blir 16. Ja. Da blir 20. 4. Ja. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kom igjen! Det smitt altså lignet til sykkes. Ok, er vi klare? Da går vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det I bordet med deg, jeg sier at du er 90. Gå da, Henrik! Kjør på! Ja, ja, ja! Kom igjen! Det 5. Samle meg litt rann, da. Det 5. Det 5. Dere andre. Er vi klare? Er vi klare? Ja! Er vi klare? Ja!
nydelig her! Det helt vakkert! Kom igjen! Det bra! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, raskere! Kom igjen! Kom igjen, Henrik! Kom igjen! Armene bak nakken. Det som var med i går, vet hva som kommer nå. Beina ligger. Henrik løfter opp her. Midtstilling. Så det rotasjon, midtstilling, rotasjon, midtstilling og ned. Midtstilling, rotasjon, midtstilling, rotasjon og ned. Noterer dere om jeg sier det. Du har 20 løft med de rotasjonene. Du holder styr på antallet, Henrik. Ok. Skal jeg si sånn, opp, høyre, venstre, ned. Opp, høyre. Opp, høyre. Vi folder hendene. Vi folder hendene. Opp, folder hendene på høyre, ned. Opp, høyre, venstre, ned. Opp, venstre, høyre, ned. Opp, høyre. Så det er ikke hodet som roterer, det er øvre del av kroppen, halvhøyde. Opp, høyre, venstre. Møte halvveis med overkropp og ett bein. Skal ta på, bare våp. Skal møte her, ta på foten eller rista, og så ned. Og så andre. Der ja, bare opp og touche. Så høyt som mulig. Så høyt som mulig. Ok. Vi har 10 stykker, Henrik. Ja, nei. Altså, begge beina, 1. Nei. 1, 2, 3. Ok. Kom igjen. Ok. 1. 2. 3. 4. 5. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, og 20. La meg gå! Kom igjen! Kom igjen! Armene tilbake! La meg gå! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Følg bevegelsene!